I dag er det parade for første gang siden 2019. Vi forventer 2000–3000 mennesker som kommer, så det skal bli liv i byen. Og solen skinner. Nei, det å være frivillig er jo å gi fra hjertet til andre som trenger det. Og du får så ufattelig mye tilbake. Det er en sånn kraft inni oss at dette blir bare viktigere og viktigere å få til. Pride er for alle de som fremdeles går og bærer på hemmeligheten sin. Komme ut, kjenne mangfoldet, få støtten fra venner og familie, få støtten fra andre skeive som har gått foran dem. Komme ut og leve sine vanlige, gode liv. Det handler om folkehelse, livskvalitet, psykisk helse, alt sammen.